seasoniyor. Ingen har gjort som mitt team detta år. Lönnen man ser men och Christian Dior. Den först förstår det DC senior. För mina bröder i mer än jag får. Fuck alla priser och radio. Hey yo, welcome to welcome till ny video med Razag. It's sick. Tillbaka med. Riktigt, idag så rakt på Cage Murda 0-100. Vi har tidigare rakt på Mia Cage Murda. Vi är klar för rakt på den här. Det är länge sedan låten kom ut. Men vi tänkte, varför inte bara rakt på den? För det folk har ville det. Det var en karen här i hvert fall som bare så rakt på den, gutta. Er dere klare? Yes. 1, 2, 3. Hey, Julius! Come on, fam. Cash Murder and the money, right? Hey, my nigga psycho. Come on, fam. Gang members. Gang members. Free the guys, free the guys, free the guys. Gang shit. It's K, fucking Schmurda. Are you dumb? Yeah. Det er Luscious på videoen, ja. Luscious er Luscious, usikker på hvordan man uttaler, beklager det. Vi kommer fra nivå til zero, måtte være mannen, måtte bli noe. For livet det går kjapt, vi har ikke tid, bror. Skal finne fisse mitt i magasin, bror. Jager alle likes, jeg svetter. Om det eneste snød oss venter. De ringer meg, de alle pasienter. Så jeg ikke likes, det blir renter. Jeg sitter høyt i charge, I'm just playing the cards. Det handler om å være smart, for mye likes trenger ikke card. Jeg har sett likes, det var 5G. Jeg var ute i snøren, du var i senga di. Jeg har alt gjort mot for lønna mi. Folk er kule på YouTube, men hvem er de? Hvem er de, hvem er de? Hvem er de, hvem er de? Hatt tid i shade, hatt noe tid. Vi lever bare et liv, så hvorfor skal jeg bry meg? Hvem er han karen her da? Cage Murda? Vi har reaktet på han. Vi har reaktet på Husker du ikke Ozzy Cage Bass, Ozzy Black, Cage Murda, Eddie Ozino, Cartier. Og så reaktet vi på en annen låt av Cage Murda. Så reaktet vi også på Cage Murda sin Romsås låt Freestyle. Det er fordi jeg er lei seg, framle ved steken. Det blir noen jeg spør. Vi kommer fra null, vi hadde zero. Måtte være mannen, måtte bli noe. For livet det går kjapt, vi har ikke tid, bro. Skal finne fisse mitt i magasin, bro. Jager alle likes, jeg svetter. Om det eneste snød oss venter. De ringer meg, de alle er pasienter. Se ikke likes, det blir renter. Just like Kelly, I'm the one. Chat shit, get done. Talk to me nice, are you dumb? Liker hun sexy og blond. Frem og tilbake, ping pong. Min bror har aldri wrong. Hei, gærne jo. I don't use no losses. Selv med livs, vi har bosses. Jeg er aus, hun er raw. Hockey filter, sier alt. Ruller rundt i en Porsche. Hele bilen, fullt av smoke. Men ikke noe jeg gir hun komplimenter. Min egen hjemme sitter ved det senteret. Klappa så hot, du ser hun brenner. Så hot, minner meg om Kylie Jenner. Kommer fra null, vi hadde zero. Måtte være mannen, måtte bli noe. For livet det går kjøpt. Refrenget var begått. Jeg likte refrenget. Jager alle likes, jeg svetter. Han rappa så fort. Ja. De ringer meg, de alle er pasienter. Se ikke likes, det blir renter. Jeg sitter høyt i shards. I'm just playing the card. Det handler om å være smart. For mye likes, trenger ikke card. Jeg har sett likes, det var 5G. Jeg var ute i snøren, du var i senga di. Jeg har alt gjort mosten for lønna mi. Folk er kule på YouTube, men hvem er de? Band og jeg rekker Bendy. Dior, Fendi. Late and fashion, vet jeg trendy. On Joe, med Henny. Hard på Balotelli. Fuck dem, bare glem de. Kommer inn, du vet jeg trendy. Ey, ey, ey. Ja. Lucius, Luscious, Luscious, Lucius. Lucius. Jeg tror det er Lucius eller Luscious. En av de to, enten Lucius eller Luscious. Men jeg glemmer det. Det er den beste låten jeg har hørt av Cage Murda hittil. Null fang. Beste låten, altså, bro. Jeg liker den. Han var en kjapp låt. Ja. Han var dritkjapp. Han kom inn hardt på den her. I hvert fall på refrenget der. Men når vi kommer til musikkvideoen, det jeg liker Lucius gjør, eller Luscious, hun bytter noe. Hun forandrer stilen sin hele tiden. Hun har ikke den samme stilen på musikkvideoen sine, hun forandrer det. Den her minnte meg mest om MDM-musikkvideoen og Rambo sin ene take-musikkvideoen. Da han var i bilen og kameraet min. To? Tror du det er take 2, ja. Men denne var det mindre effekter, føler jeg. Det var mindre, ja. Det var mer svart-hvit. Ja, det likte jeg. Det likte svart-hvit-teamet også, det var ikke noe dårlig der. Men jeg likte hva de gjorde med musikkvideoen, låta rett og slett. Den snakket for seg selv, den var grov. Jeg likte den. Den var bra. Ja, den var bra. Men ja, gutta, om dere vil ha disreakt noe mer av Cage Murda i fremtiden, kommenter nede. Om dere vil ikke låter Ajax å ta vare. Ja, peace. Ingen har gjort som mitt team dette år. Lønner meg selv med noe Christian Dior. Det er først forståelig de sier senior. Spør mine brødre i mer enn jeg får. Fuck.